klar. En. To. Kjør! Da kommer vi av gårde med dagens første ponyløp. Det er en timann. En timann som har drøye to runder til mål. Følges av Odin fra Dahl Bakkedalens Blues. Det er de tre første, så er det for 2,380,4 Ingar Beckham. Bak den tomte på lauge Blessa. Så finner vi Ellinges Wonderboy, Baby fra Haugås og helt sist Charlie Cese. Da har en timon to runder til mål. To runder til mål for en timon to din fra Dahl. Vi har der bak nummer tre Bakkedalens Blues. Så er det nummer seks Blessa som er oppe og har passert Ingar Beckham og tomte på lauget. Så finner vi lenger bak Ellinges Wonderboy, Baby fra Hauge, og så er det helt siste av Charlie Cese som har fryktelig langt frem. En timann foran to din fra Dahl som nærmer seg. Fortsatt bra avstand ned til Bakkedalens Blues, jobber på å gjøre seks Blessa. Der bak Ingar Beckham og tomte på lauget. Da har åtte Baby fra Hauge to runder til mål, og så kommer syv Ellinges Wonder. Pony nummer tre i disket for galopp. En timann fortsatt der foran. To Odin fra Dahl, Bakkedalens Blues er borte. Så har vi seks Blessa. Seks Blessa oppe da som tredje. Så følger Ingar Beckham. Vi har tomte på lauget. Voldsom spredning i tilleggene her. Her jobber på nummer 9 Charlie Cese, som enda har overkant av to runder til mål. Kommer her med den nummer 1 Timon inn på den andre svingen. Da har Charlie Cese to runder frem til mål. Nummer 1 Timon, to Odin fra Dahl, tre Bakkedalens Blues, den er disket. Så har vi seks Blessa. Der bak tomte på lauget kjemper med fire Ingar Beckham. Så har vi åtte Baby fra Hauge som har forlatt syv Ellinges Wonderboy. Ni Charlie Cese har bra fart, men har tre kvart runde frem til nummer en Timon. En Timon kommer her med 1200 til mål. En Timon fulgt av to Odin fra Dahl. En Timon, to Odin fra Dahl. Der bak seks Blessa. Så er det nummer fem tomte på lauget som har passert fire Ingar Beckham. Full fart der bak på åtte Baby fra Hauge, syv Ellinges Wonderboy. Ni Charlie Cese spiser seg innpå, men har fortsatt en god bit frem til nummer en Timon som har overkant av runden til mål. En Timon, to Odin fra Dahl, holder fortsatt følge der foran, og seks Blessa nærmer seg. Vi har der bak tomte på lauget Ingar Beckham. Kommer her med runde til mål for nummer en Timon. En Timon og to Odin fra Dahl. Vi har deretter nummer seks Blessa. Så finner vi fem tomte på lauget, fire Ingar Beckham kommer der bak, gjør åtte Baby fra Hauge. Syv Ellinges Wonderboy prøver så godt han kan der bak. Ni Charlie Cese også jobber på, og forspranget har minket. Og de der foran ned til Charlie Cese. Vi har startet på siste runden. Timon, Odin fra Dahl. En Timon, to Odin fra Dahl. Vi har der seks Blessa. Kom
kommer her straks ut på den siste siden. Desidert størst fart i øyeblikket har seks blesser. Seks blesser kommer til å hente inn Timon. Deretter to din Fredal. Seks blesser med størst fart. Der bak fem tomte på lauget og nummer fire Ingar Bekke mot baby fra Hauge Ellinges Wonderboy. Så ni Charlie CC. Seks blesser i ferd med å overta fra nummer en Timon. En Timon så to din Fredal. Vi har langt ned til en nummer fem tomte på lauget, fire Bakkedal, fire Ingar Bekke. Så er det bra fart under høvene på nummer 9 Charlie CC, men jeg tror ikke den rekker frem til seks blesser, så den har startet på den siste svingen. Seks blesser går unna der foran en Timon. En Timon, så har vi to Odin Fredal. Langside frem for Charlie CC nå til blesser. Blesser gjennom den siste svingen, fulgt av nummer 1 Timon. To Odin Fredal. Vi har der bak fem tomte på lauget, fire Ingar Bekke. Kommer her med nummer 6 Blessa som har den største farten og kommer til å vinne dette på en løpet hvis ikke noe helt spesielt skjer her ved gangen av den siste svingen straks med nummer 6 Blessa. Har bare oppløp igjen nå med 200 meter frem til streken nå med 6 Blessa. 6 Blessa er i ferd med å ta seg av dette på en løpet på enkleste vis. En Timon jobber på. De kommer der bak nummer 9 Charlie CC, men de kommer alt for sent for det er 6 Blessa sitt løp. 6 Blessa som det handler om her tidlig på oppløpet som har litt over 100 meter frem til streken, en Timon Todin fra Dahl der bak. Kommer også en Charlie CC fort, men kommer ikke fort nok til å rekke seks blesser. Seks blesser har bare noen meter igjen, så blir han litt hindret her, eller litt stresset her, 100 meter fra streken. Fort ned på igjen. Kommer de voldsomt der bak nummer 9 Charlie CC, men de rekker ikke frem til nummer 6 blesser. Selv om det går trått til slutt, så vinner 6 blesser lett. 9 Charlie CC fra det lengste tillegget. Og nesten 800 meter frem til 6 blesser. Og vi kommer her den siste biten, så blir 9 Charlie CC nummer 2. Så er det en Timon.